jeg begynner bare i hjørnet. Nei, kanskje her. Og det, den, den lista skal av. Eller... Jeg får se hva jeg hadde, hva slags verktøy jeg hadde det i vesken du gjør. Jeg har en sånn. En sånn. En sånn. Det veldig mye. Jeg klør ikke masse. Fy faen! Hvordan er det? Nesten, jeg tok nesten pulsen. Ja, kom her, så hvordan er det mulig? Du har ikke begynt å jobbe en gang, og så skal du dø allerede, da. Hva faen, altså? Det litt nervøs for den verktøy-greia her. Ja, kan du bare ta ut alt? Så, så kan, vi, kan vi se litt hva, hva vi har, og så kan du velge riktig, riktig instrument for jobben. Jeg tror på brekkjernet. Ok. Ok, altså nå er det jo greia at vi har, vi har veldig lyst til å bare løsne her på den, ikke sant? På den? På den lille. Ok, den lille listen, der. Listen som vi trenger nå. Den? For å klare for å kunne løsne litt på det. Den? Ok, den skal liksom løsne oss litt. Men man begynner gjerne i hjørnen. Ok. Og prøv å være veldig forsiktig, så du vil ikke legge den, den andre listen, ikke sant? Ok. Den, men den her skal kastes. Skal vi bytte plass? Ja, du, jeg måtte jo begynne her, ja. Au, det skal ikke ødelegge den. Åh, du sa den er kast, ertekast? Hva? Til kast? Skal vi bruke den etterpå? Nei, men kanskje, ja. Det er litt mye for lange. Hæ? Nei, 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 vent, vent, vent. Se jo hvor spikeren er, vet du. Det er der du sitter. Det har jeg knekt på. Det har du ikke tenkt på, liksom. Bare helt chillen gjennom, ikke? Åh, jeg hadde ikke trodd det var så slitsomt. Så får du litt mer kontroller. Ja! Ok! Kanskje vi burde ta litt spikerne egentlig? Hvorfor det? Det sitter jo godt her. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal få den ut. Unnskyld meg, den er for lang alle steder. Åpner det med det? Du, ja, men jeg får ikke snu den. Jeg vil få snu den sånn. Hæ? Jeg vil få snu den sånn.
Jeg skal klare det. Jeg forstår faktisk ikke hvordan du klarer det. Kan du forklare det? Jeg skal forklare det. Jeg kan gjøre det. Jeg skal vise det. Det går... Altså, ta den siden bak. Og så går det sånn. Og så vipper du bare litt frem. Og så går det inn med den andre. Ikke sant? Og så får du det sånn. Og så går det sånn frem. For begge på en måte. Ja, nå har jeg skjønt det. Stativet klarte jeg å ikke trykke på rekord eller slått den av. Ja. Men da... Veldig dårlig, men i utgangspunktet vi happy. Vi skikkelig happy. Ja, kanskje vi må komme litt bedre med meg da. Ja. Kanskje vi skal åpne og se det fine tregulvet under. Kanskje vi... Legge på gulvet. Vi skal vi late som om vi trekker av gulvet? Nei, men altså her, vi ikke der vi skal enda. Nei, vi skal se på det fine tregulvet under. Da blir vi
vi kanskje skikkelig glad. Og så skjønner vi at den ikke har limt fast. Fy faen. Altså, jeg er i det beste humør jeg kan være. Jeg trodde de limte det på, skjønner. Og når jeg gikk, woohoo, kanskje vi får den vekk i dag. Ja, ok. Kanskje vi bygger seng i morgen. Ja. Kanskje vi sover her i overmorgen. Ok. Hæ? Ja. Skal det hjælpe mig, eller skal jeg trække alene? Skal jeg bare hylde den lidt sammen? Nej, vi har ikke tape her nu. Jeg skal rulle den sammen og tape den. Så. Unnskyld meg, det føles som om jeg blubber inni skoen, og den spiker. Jeg kunne ikke, kanskje jeg er helt paranoid, men... Kanskje du trenger fleste? Nei, det var ikke så ille. Men du blød litt. Naja, det kommer jeg. Bare litt. Kan du få den? Det bare kjente som jeg er bare svett. Åh, her er plasset her! Jeg tror vi har feber til og med etter her. Åh, ja, kult det! Nei, men... Ja, gi meg et plasset, da. Kult ut. God bandasje. Jeg vet ikke helt. Ser ikke ut som det er. Fuck it, det går bra. Det var ikke blod, det var sånt da. Nå fikk vi en god bit. Sånn,
hele vejen rundt. Ah. Jeg skal klare at overleve kast i den her. Det er ikke en skål. Jeg tror du opererer ikke helt sånn skål. Hva skal du gjøre til søringen? Du ser den her. Se på de. Du må bare avslutte sånn. Ja, det var det jeg gjorde. Nei, det er jo like. Ellers så er det ikke bare sånn. Jeg er bare sånn. Grave den pappen der. Jeg venter. Det er jo bare på de første. Så kan vi slukke under. Hvis vi har en sted vi kommer oss under, vet du, kan vi poppe det opp igjen. Okay. Oi, du fikk opp en spiker. Når du skulle fortelle hva som hadde skjedd med at du ikke skulle på mikrofonen, så virket det som seriøst du skulle fortelle meg at noen hadde dødd. Sånn som foreldrende ansvar, liksom. Sett deg ned litt. For faen, jeg tror ikke noen har sagt det til meg sine foreldrene mine. Sett deg ned litt. Det er skikkelig bad. Men det er, altså, det kunne jeg
begynner å klikke over, vet du. Man vet aldri med deg. Men nå det litt sånn... Du blir faen meg ut på ut hver eneste, ikke sant? Hæ? Jeg synger med låserne. Det er veldig ekkelt. Det er egentlig... Skal jeg sitte sånn da, liksom? Egentlig blir det sånn... Her har den sånn, rik. Jeg vet heller ikke hvordan man skal gjøre det. Det er veldig rart, synes jeg. Det er sånne yoga-mennesker, de hadde sikkert gjort sånn... En sånn yoga-sette sitt. Eller jeg vet ikke hvordan det går. Og så må man bevege på seg hele tiden, ikke sant? Men jeg tror man må bare gjøre det sånn bevisst. Sånn. Ok, jeg skal prøve. Det er litt rart. Ja, jeg skjønner det, men... Man må... Det er alltid litt rart. Man må leke litt etter de spikkerne, for det er ikke så lett å se. Jeg tror jeg hadde gått sånn... Sånn krake. Hæ? Det ser jo veldig rart ut, så. Men prøv det! Gått sånn krake. Det er sånn... Det er sånn krake. Så. Og så bare sånn... Og så... Jeg ser ikke en spikker, jeg må lete etter spikkerne. Ja, men det må snønne kikker foran deg. Du må ikke lete, du ser de. Jeg liker rullet med tepper og værre. Skal vi holde... Gjør litt sånn noen kapp? Nei, ikke kapp! Det er nesten som om... Nå er du helt obsessed!
sliten, kan du gi deg? For det er den siste spikeren ute. Okay. Eller... Ikke vet ikke den her. Ok, ta den siste spikeren da. Nei, faen ikke. Vi tar den. Vi kaller den siste. Ok, siste spikeren. Yeah! Oi, det er siste. Ok da. Skal vi kalle den siste? Siste. Det er en til det. Ja, den kan jeg ta. Det er en til her. Mist på. Ok, jeg vil ta den der siste spikeren. Det er to der, og det er siste. Da er vi ferdige. Du kan få lov til å ta den siste spikeren. Det er sånn jeg oppover den lysten, det følger venstre. Kom ikke helt inn. Jeg tror man kommer bare å utligge den lysten. Ja, da driter vi det, da har vi tatt alle spikerene på en måte. Jeg kan ikke le. Jeg trodde det var en spiker til. Jeg skulle bare kjenne. Du virker litt gær nå. Er det bare meg, eller?